Ok, velkommen til nok en episode i denne julekalenderen vår. I dag så er challengen at vi skal spise noen veldig sure drops. Du må tygge den første, og så er det gjeld om å få de andre inn i munnen. Og mister du den av munnen, så har du tapt. Yes. Yes, du er med klar? Klar, ferdig, gå! Den er sur. Men du har ikke skvelt ned enda. Nå. Er det bare bra mat her på? Alle skal inn. Den går ikke ned. Ja. Vinner. Det var de der blå, tror jeg, som var helt sjuka. Nei, jeg måtte vaske av det.